Nå skal vi prøve å bore oss dypt ned i et spesielt emne som har med Israel å gjøre. Og det er det emne som handler om landløftene i Bibelen. Og vi hørte et slikt landløfte lest i åpningsandakten fra Mika 4. Og der er over 40 slike tekster rundt omkring i Det gamle testamentet med samme toneart, forskjellige ord og uttrykk, ulike poenger og slik. Men når jeg sier over 40, så kommer det av at en gang satte jeg meg ned og tellet. Da var jeg nok så ung prest og skulle ha mitt første Israels foredrag. Så tenkte jeg at jeg måtte prøve å få en oversikt over alle tekstene, så jeg lette opp alle de tekstene jeg greide å finne, og jeg hadde en liste på bordet foran meg med over 40 tekster. Det er jeg jo ikke sikker på, det var om jeg fant alle. Det kan godt være flere enn de jeg hadde greid å finne til det arbeidet jeg gjorde den dagen jeg satt og lette slik. Så jeg pleier da som en sånn oppsummering å si at det er i alle fall minst 40 tekster, og det kan godt være en god del flere enn det også som har den samme tonearten av løftet til Israel om en hjemkomst til landet, sammenholdt med gjenoppbygging av landet, og en fredstid i landet. Hjemkomsten, gjenoppbygningen og freden, det er illustrert med mange ord og uttrykk i de forskjellige tekstene. Og disse tekstene er spredt utover i alle tekstgruppene i Det gamle testamentet, slik at man finner det i unge gammeltestamentlige tekster og i gamle gammeltestamentlige tekster fra de forskjellige tidsperiodene i hele den historien som Det gamle testamentet til sammen dekker. Der skjedde imidlertid en kirkehistorisk prosess i synet på disse spesielle tekstene som vi pleier å kalle landløftetekstene. Og den prosessen den skjøt fart nok så tidlig i Oldkirken, og vi skal ikke ta for oss hele den historien, for det er egentlig et eget emne, en egen forelesningskveld. Så jeg nøyer meg med å antyde hvordan det foregikk. I de menighetene som vi får inntrykk av når vi leser i apostlenes gjerninger og i Paulus' brever og etter hvert også i åpenbaringsboken, i de menighetene så får vi inntrykk av at det er mange etniske jøder som kommer til tro på Jesus og som en stund utgjør flertall i menigheten. Men de er veldig glad når det kommer hedningekristne inn i de kristne menighetene. Og det er et driv gjennom tekstene som handler om å bringe evangeliet til alle folkeslag. Og ikke minst i Paulus-tekstene så ser vi hvordan Paulus betoner det med å bringe evangeliet til hedningefolkeslagene. Ser vi for eksempel i Efeserbrevet så er det tydelig at Paulus adresserer ord med spesielt til hedningekristne som ikke har den samme grundige troserfaringen som jøder har. Så der må han da skrive spesielle ting som har adresse til hedningekristne for å veilede de til å vandre rett på troens vei. Denne dynamikken kan vi grovt rent si preger menighetene i den eldste kirke i det første århundret. Så begynner der å komme generasjonsskifter. Og utover i det andre århundret så har forholdet mellom flertall og mindretall snudd. Det begynner å komme flertall av ikke-jøder i menighetene, i de fleste menighetene, og de troende jødene begynner å utgjøre et mindretall. Og da skjer der en prosess gjennom et par generasjonsvekslinger, som ofte kalles for paganisering. Det er et fremmedord laget av ordet paganus, og det er latin og betyr hedning. Og hvordan i alle dager skal vi oversette paganisering til et godt norsk ord? Arthur Berg brukte det ordet paganisering en del ganger i dagen, og han oversatte det med å av jøde. Det handler om å skrelle bort jødisk bevissthet, slik at man har mindre igjen av den jødiske ryggradsfølelsen.
fordi at det er flertall av hedninger som på en måte ikke har vokst opp I klassisk jødiske heimer, og har ikke med seg hele den arven som så typisk for den jødiske kulturen. Da de ofte litt mer hjelpeløse I troens saker. De ikke så viderekomne I trospørsmål. Det mer ABC-fokus I de hedninge kristne menighetene. De må på en måte lære ting fra begynnelsen av. Og over noen generasjoner så skjer der et forfall på den måten at ting som man automatisk visste I ryggradsfølelsen fordi man var vokst opp som jøde, det var glemt kunnskap I hedninge kristne menigheter. På 300-tallet, da skjedde der en ting til I kirkehistorien, og det var at det ble nok så plutselig slutt på en fryktelig kristenforfølgelse. Og keiseren, han het Konstantin, romerikes keiser den gangen, og han utstedte et toleranseedikt I året 313. Og bare noen få år senere så hadde tingene snudd seg totalt rundt I det store romeriket, fra å være en massiv 10 år lang kristenforfølgelse, så var den kristne kirke plutselig blitt statskirke under keiser Konstantin. En enorm revolusjon I kristenheten. Det fortelles fra kirkemøtet I Nikea at krøplingene som var blitt torturert under kristenforfølgelser, de kom med stokk haltende inn og skulle delta på kirkemøtet. Og det var en rar generasjon antagelig av folk som hadde opplevd så intens forfølgelse, og plutselig så var selve keiseren verten for møte. En rar forandring. Den var naturligvis av de fleste opplevd som et makeløst under. Det lett å forstå, men den bar også med seg en farlig fristelse. Plutselig ble det fristende for den kristne kirke å alliere seg med den verdslige statsmakt I mangt og mye. Og det kunne da snu seg slik at jøder som ikke ville høre evangeliet, de ble plutselig offer for sverdmisjonen. Så fiendskap mellom kristen og jøde begynte å skyte fart, og den prosessen som skjedde på 300-tallet, det finnes det også et fremmedord for, og den kalles for konstantinisme. Og da hører vi at det oppkalt etter navnet på keiseren, keiser Konstantin. Så paganisering og konstantinisme. Og så kommer vi mot 400-tallet, og da dukker der opp en lærd teolog som heter Augustin. Og han utviklet en teologi om jødefolket, de som gjorde motstand mot evangeliet og holdt fast ved sin jødiske identitet, liksom I trass mot kristen forkynnelse. Det en nok så sørgelig historie, akkurat den delen av Augustins teologiske verker. Han laget en lære om at Gud lar det alltid bo en minoritet av jøder, og de skal plages og forfølges, og på den måten skal de hele tiden fungere som et indirekte gudsbevis. Det en nok så uhyggelig del av Augustins teologi. Det mye pent å si om Augustins teologi på andre emneområder. Luther leste Augustin og lærte veldig mye, og Calvin liså det. Og de katolske teologene oppover middelalderen også. Mange av de soknet jo til retninger som hadde Augustin I navnet sitt. Luther var jo munk I et augustinerkloster. Så dette her var en stor og betydningsfull og lærd teolog, Augustin. Men på dette punktet som vi har I fokus I dag, så arven etter Augustin en nok så ulykkelig arv. Den kveste seg til med en voldsom fientlighet mot jøder. Som nok så beklemmende å lese og friske opp. Og nå har vi ingenting å skryte av, vi som kaller oss opp etter Luther, for Luther var akkurat like ille som Augustin I dette spørsmålet. Det vil si, ungdommen tenkte Luther sunt og friskt. Han skrev en nydelig bok om at Jesus var jøde. Men på sine gamle dager så skrev han 2 fryktelige skrifter mot jødene. Han hadde antagelig glemt den boken han skrev da han var ung, for Luther skrev så mange bøker, så jeg kan ha lett for å forstå at han kan ha glemt noen av de når årene gikk. Og de siste par årene før han døde var det disse forferdelige antisemittiske skriftene kom, og de var så ille at Goebbels og Hitler kunne sitere ordrett lange avsnitt
Og det passet som hånd i hanske med det de var ute etter å oppnå i nazitiden i Tyskland. Så Luther er nok ingen stor lærer i det spørsmålet som vi nå snakker om. Så la oss notere oss disse tre stikkordene da fra oldkirken, paganisering, konstantinisme og augustinisme. Tre prosesser som alle tre virket i retning av å fjerne den kristne kirke fra dens jødiske røtter og fra jødefolket. Det kom da en snuoperasjon, og nå hopper vi da 1000 år fram i tid til 1500-1600-tallet. Og da går vi raskt forbi Luther og hans kollega i Genève, Calvin. De var reformatorer, men i dette spørsmålet så var de disipler av Augustin, når vi ser, i alle fall når vi ser stort på det. Men første generasjon etter Calvin i Genève på 1580-tallet, da hadde de i Genève en lærd teolog som het Theodor Beze. Han gjorde for så vidt det samme som Calvin, leste grundig hele Bibelen, og han oppdaget at det er en helt annen toneart i bibelske tekster om jødefolket enn den fientlige tonarten som han hadde fått i arv i den reformerte grenen av kristenheten som soknet til byen Genève. Og den snuoperasjonen som skjedde i Genève på 1580-tallet med Theodor Beze som førstemann, den var en overgang fra, hvis vi skal bruke moderne begreper, fra antisemitisme til filosemitisme. En vennlig tone i stedet for en fientlig tone mot jøder. Hva med lutheranerne da? Det gikk litt lengre tid før det samme begynte å skje hos lutheranerne. Og det årstallet som det er vanlig kanskje å feste oppmerksomheten ved på luthersk side, det er 1675. Det året skrev Philip Jakob Spener en bok som het Pia Desideria, latin, og det betyr fromme ønsker, og boktittelen Pia Desideria, det ga opphavet til navn på en retning pietisme, som altså lånt fra boktittelen til Philip Jakob Spener. Pius er latin og betyr from, og i hokjønn blir det da pia, pia desideria, det er forresten ikke hokjønn, men det er flertall. Fromme ønsker betyr den boktittelen. Og den boka av Philip Jakob Spener, han hadde lest Luthers ungdomsskrift om at Jesus var jøde, og derfor må vi elske Jesu eget folkeslag. Og Philip Jakob Spener siterte fra den boka, og så lette han frem bibeltekster som viste det samme. Så det var ikke bare det at Luther hadde sagt i ungdommen, men det var det at det stemte med Bibelen, som ble utslagsgivende for Philip Jakob Spener. Og når han begynte å skrive det, så hadde han en kollega i pietismens opphavsår som het Franke, og en annen lærd pietistteolog som het Albrecht Bengel. Han satte seg ned og satte seg for å lese bibeltekstene på nytt og etterprøve alt som han hadde fått i arv, om det stemte med Bibelen. Så det var en flott strømning dette her som vokste frem på luthersk side. Nå var det en type forbindelse. I England hadde de jo egentlig mye kalvinisme av det slaget som stammet fra Genève. Men engelsk kirkehistorie er et vidløftig kapittel, både spennende og rystende å lese noen av de kapitlene der, så jeg hopper nå friskt over alle detaljene, og så nøyer jeg meg med å si at der gikk en strøm av reformert eller kalvinistisk innflytelse fra Genève til London. Slik at Church of England, The Anglican Church, har mye arvegods fra Genève og fra den reformerte kirke. De har andre typer strømninger i arvegodset sitt også, så vi må ikke gjøre historien for enkel her. Det er kompliserte greier. Men denne delen av arven fra Theodor Beze, den slo rot i England. Mange engelske teologer satt seg ned og leste bibeltekster med friske øyne og så at her er det Bibelen full av en egen kjærlighet til jøder.
Gud Fader sier igjen og igjen kjærlige ord om dette folket. Og selv når Gud er streng, så sier han sånne ting som det vi hørte i åpningsandakten, at bare en viss tid skal min vrede vare, og så skal den være over. Og denne gjenoppdagelsen av den vennlige tonen i bibeltekster, den gjorde veldig sterke inntrykk inn på mange som skrev bøker om, og som var predikanter i Church of England utover på, ja, for så vidt 1600-1700-tallet. Og da pietistene i Tyskland hadde gjenoppdaget det samme, så vokste det frem en type forbindelse mellom Tyskland og England. De leste hverandres bøker, de påvirket hverandre, og de leste bibeltekstene sammen og prøvde å forstå bibeltekstene så presis og nøyaktig som de kunne. Og på den måten så var det utover da 1800-tallet kom, vokst frem en sterk filosemittisk tradisjon i både tysk pietisme og i mye engelsk kirkeliv. Og en av de tingene de i begge strømningene gjenoppdaget var landløftene til Israel. Og så skrev de om de bøkene sine. Og de begynte å trekke slutninger av det de leste. Gud har planlagt å gjenopprette et Israel for jødefolket. Det er så mange tekster som sier det. Så det kom bok etter bok utover, ikke minst på 1800-tallet, som analyserte disse tekstene. Og når de ga seg selv et navn, så begynte de å kalle seg for kristne restaurasjonister. Altså restaurere. Det er da tanken at Gud vil restaurere Israel. Så det var 1800-tallets navn på disse folkene. Det var de kristne restaurasjonistene. Restaurasjonist. Det var da folk som mente det motsatte, og de som mente at nei, disse tekstene kunne ikke ha bærekraft og betydning. Og de hadde for så vidt lært av teologene allerede på Augustins tid at hver gang en bibeltekst lover Israel noe, så må vi erstatte det løftet med et løfte til den kristne kirke. Og det kalles jo for erstatningsteologi, og den er altså fra 300-tallet, 400-tallet, fra oldkirkens dager, den strømningen som går inn for erstatningsteologi. Mens opprøret mot erstatningsteologien, det kalte seg altså på denne tiden for restaurasjonisme. Så var det en artig fyr. Han het William Hechler. Jeg tror han hadde tysk far og engelsk mor, så han var både brite og tysker. Og han svømte like godt både i den engelske kulturen og i den tyske kulturen. Og så studerte han teologi, og så ble han prest. Pfarrer Hechler het han da i Tyskland, og Reverend Hechler het han i England. Han var en av restaurasjonistene. Og han hadde en egen forkjærlighet for å bli venner med jøder. Og det var toneangivende jøder utover på denne tiden som så smått var begynt å tenke på at det beste som kunne skje for jødefolket var at Israel ble gjenopprettet. Men disse kristne jødevennene, for eksempel William Hechler, de syns at de jødiske sionistene var alt for trege. De burde skynde seg å lage den jødiske staten og gjenopprette Israel. For mennesker må jo gjøre det. Gud har tenkt å gjøre det, men han må jo få mennesker til å sette i gang. Så det var akkurat som de kristne sto og trippet, prøvde å dytte i de jødiske lederne for å få de til å slå opp bibeltekstene og se at her står det jo at dere skal få gjenopprettet en stat, så sett i gang, gjør det. Det var liksom toneart blant disse kristne vennene av jødiske sionister. Og William Hechler, han var altså litt av en fyr, så han i 1896, da er vi nesten ferdig med 1800-tallet, da ber han om audiens hos den store sionistlederen Theodor Herzl. Og så ankommer han Theodor Herzls kontor. Det var gått en uke siden Theodor Herzls bok om der Judenstat, jødestaten, var gitt ut. Det var et programskrift for den jødiske sionismen. Og William Hechler
tysk-engelsk pastor. Han banker på døra til Theodor Herzl, åpner døra freidig og sier «Her er jeg!» Jeg har glist godt de gangene jeg har lest om den historien der. Og Theodor Herzl glipper med øynene og lurer på hva i alle dager dette er for en fyr som synes det er så viktig at han må si «Her er jeg!» Det som da var William Hechlers poeng, det var at jeg har arbeidet som hoffprest for keiseren i det store tyske riket, og jeg har arbeidet som hoffprest i London for den britiske tronens folk i London. Jeg har kjenner toppene i begge land, Tyskland og England, begge de store maktene på kontinentet. Jeg skal få gleden av å introdusere deg i begge land, Mr. Herzl, slik at tanken i din om en jødestat kan bli hørt like inn i hoffet hos de øverste som styrer. Det ble da William Hechlers spesielle rolle. Og det som da skjedde, det var at de kristne restaurasjonistene, de skiftet navn på seg selv, og så lånte de det navnet som Theodor Herzl hadde lansert for jøder, og de kalte seg for kristne sionister. Så det stammer altså fra året 1896, det ordet kristne sionister. Ok, jeg ville fortelle denne historien om hvordan det gikk ut for bakke og hvordan strømmen snudde i kristenheten når det gjelder synet på Israel og jødefolk, og spesielt landløftene. Men det dirrer da et stort spørsmål i luften som egentlig er emnet vårt i dag, og det er denne debatten mellom de som mener vi må praktisere erstatningsteologisk tolkning av landløftene, og de som mener vi må lese de mest mulig bokstavelig. Dette er en debatt som ruller og går stadig vekk. Den har altså rullet og gått i flere hundre år. Det er en gammel debatt, i alle fall 300-400 år har den rullet og gått. Men vi har hatt den i norsk miljø også. Den største debatten i min levetid fant sted i 1982. Da raste den første Libanon-krigen. Arthur Berg var redaktør i Dagen, og han var veldig glad i Israel og skrev sterke lederartikler til forsvar for Israel og om nettopp de fiendene som truet Israel i den krigen i 1982. Og den gangen var det jo Menachem Begin som var statsminister i Israel. Så rykket akademilektor Leif Mikkelsen ut mot Arthur Berg og angrep standpunktet hans med en voldsomt krass kritikk og sa det at dette er jo i strid med selve læren om Kristus, men det er i strid med sunn kristologi, som Arthur Berg hevder når han tenker slik som dette og ikke erstatter landløftene med en åndeliggjort tolkning. Debatten mellom Leif Mikkelsen og Arthur Berg rullet hele høstsemesteret 1982 i Dagens Spalter, og etter noen få debattrunder så rykket Aksel Valen Senstad ut på Arthur Bergs side og forsvarte samme standpunkt. Da ble det nok noe tyngre å være Leif Mikkelsen i debatten når han hadde to slike formidable motparter å duellere mot. Og så kom det jammen en tredje mann inn, og det var Carl Fredrik Wisløff, som også sluttet seg til Arthur Berg og Aksel Valen Senstad. Og Leif Mikkelsen skiftet jo ikke mening, men han hadde nok en helt annen følelse av å kjempe med ryggen mot veggen i den siste delen av debatten. Debatten endte jo ikke på noen annen måte enn at standpunktene sto der, men man hadde fått høre alle argumentene nok så grundig. Og det som skjedde var jo at det var flere som tenkte seg at en posisjon imellom de stridende partene kunne være aktuell. Biskop Erling Utnem, han sto nok mest sammen med Arthur Berg, og han hadde noen spesielle synspunkter, men han hadde mye av det samme synet som Arthur Berg og Aksel Valen Senstad og Carl Fredrik Wisløff. Professor Magne Sebø skrev et hefte som Israelsmisjonen ga ut, og det var en typisk mellomposisjon. Han syntes Leif Mikkelsen var alt for krass den ene veien, og han syntes nok også at Arthur Berg gikk for langt den andre veien. Så hans posisjon var da et sted imellom disse to. Det heftet til Magne Sebø
Kan det godt hende de har fremdeles til salgs Israelsmisjonen, det vet jeg ikke. Det er altså den største debatten om vårt emne som har vært i nyere tid. Men det kom noen nye debatter, blant annet 2010 og 2011. Det begynte egentlig med biskopen i Bjørgvin, Halvor Nordhaug, som er tilhenger av erstatningsteologi, som rykket ut med en artikkel i Dagen og Vårt Land. Så fikk han motbør av førsteamanuensis Gunnar Haaland. Han er kanskje ukjent for mange, men han er altså teolog og førsteamanuensis på Høgskolen i Oslo, hvor han underviser vordende lærere i det faget som lenge het KRLE, kristendom, religion og livssyn. Og Gunnar Haaland, han i møte gikk, han hadde nok vært kollega med biskop Nordhaug tidligere på menighetsfakultetet, da de begge hadde arbeidsplassen sin der. Men han rykket ut mot biskop Nordhaug og sa at Gud har plass i endetiden for både en gjenopprettelse av staten Israel etter landløftene, og for en fullføring av hele frelsesverket i samsvar med frelsesprofetiene. Der er plass i endetiden for begge deler. Han var voldsomt grundig, den godeste Gunnar Haaland. Det var flotte artikler han skrev, og disse artiklene ligger fremdeles tilgjengelig på nettet på verdidebatt.no, men man må da søke på for eksempel navnet til Gunnar Haaland for å få lese hele debatten. Det endte jo med at biskop Nordhaug, han var jo biskop, travelt arbeidende biskop, og kunne ikke sitte og skrive lange debattinnlegg med vidløftige, detaljerte kommentarer. Så det var en annen som overtok på en måte for biskopen. Det var en som het Halvar Jørgensen, som hadde vært lærer en stund på Fjellhaug, men han hadde hoppet av. Og det var også en debattant som het Ole Jørgen Anfinsen, som visst nok sitter og skriver på en doktoravhandling om Hebreerbrevet. En annen slik debatt fant sted i bladet Luthersk Kirketidene, og der var det også Gunnar Haaland som forsvarte landløftene, og der var det Jens Ola Mæland fra Fjellhaug som forsvarte erstatningsteologi. Jens Ola Mæland har en nøkkelposisjon innenfor en bevegelse som heter Sabels venner. Jeg var studiekamerat med Jens Ola Mæland, han var litt eldre enn meg, så da jeg var ung, fersk student, da han var i seniorrekkene på menighetsfakultetet. Så jeg satt en del matpauser og for eksempel spiste middag sammen med han på en billig kafé i St. Olavs gate en del ganger, og han var en veldig lærd teologistudent allerede den gangen, og han har stor lærdom fremdeles. Det at jeg nå er uenig med han, betyr jo ikke at jeg ikke har stor respekt for hans betydelige kompetanse. Hans historie er jo at han etter mange år som lærer i systematisk teologi på Fjellhaug kom på kant med arbeidsgiveren sin og sluttet på Fjellhaug midt på 90-tallet, og så ble han lærer på krigsskolen i Forsvaret og feltprest, og så ble han sogneprest i Etne i Sunnhordland, hvor han nå er pensjonist. Jeg tror kanskje han har flyttet til Rogaland, bor som pensjonist i Rogaland. Han er veldig aktiv da nå i senere år i Sabels venner, som er en norsk gren av et institutt i Jerusalem for palestinsk frigjøringsteologi. Det ledes i Jerusalem av en palestinsk teolog som heter Chaim Atek. Og jeg hadde da en debatt med Jens Ola Mæland etter den debatten i Luthersk Kirketiden, så hadde jeg en debatt med han i Dagen, det var i 2012. Det var det redaksjonen som bestilte debatten mellom oss, og vi skrev tre kronikker hver, annenhver gang. Og når alle tre kronikkene var ferdig skrevet, og så trykte redaksjonen de på rekke og rad utover i en tre ukers tid. Så det var en slags forhåndsbestilt debatt. Vi gjorde aldri sånt i min redaktørtid i Dagen, men det var morsomt å være med på det likevel. Det jeg da opplevde i debatten med Jens Ola Mæland, det var jo at vi hver på vår måte argumenterte så godt som vi bare greide, og fikk en følelse av å få et overblikk over argumentene. Jeg har tatt med en bunke bøker, bare for å antyde
dette her. Jens Olav Mæland har skrevet denne boka, glemt av sine egne, og det ett av kapitlene i denne boka som den beste kilden til hans syn på landløftene, og hvordan erstatningsteologi bør forstås. En delvis beslektet posisjon finner man i en bok av Hans Kvalbein, som var professor på menighetsfakultetet inntil han også brått døde i fjor. Dette her en bok som inneholder nytestamentlig bibelteologi. Det en flott, svær avhandling på, skal vi se hvor mye, nesten 500 sider, ja. Og det ett av kapitlene, cirka 10 sider i denne boken, som går inn på det emne som har betydning for oss. Hans Kvalbein forsvarte lenge erstatningsteologi, men så han tydeligvis på slutten av livet sitt kommet i bevegelse, og i de 10 sidene som står i denne boken, så har han tonet ned erstatningsteologien nok så kraftig sammenlignet med det han skrev i yngre år. Vi skal komme tilbake til det. Det altså 2 bøker på den erstatningsteologiske siden, og så har jeg lyst til å nevne noen bøker på den andre siden som forsvarer landløftene, Karl Johan Halleråker, Israel i aktuelt og profetisk lys. Det en liten og lettlest bok som Halleråker skrev for noen år siden. Så det 2 bøker av Per Håkonsen, en spennende lekmannsteolog. Han har egentlig tatt mellomfag i kristendomskunnskap på menighetsfakultetet. Dessuten har han lyttet hundrevis av timer til bibeltimer av Øyvind Andersen. Så han godt teologisk skolert, men han typisk lekmann og er seg bevisst å være det. Men han også en typisk intellektuell lekmann. Han var her i Nordheimsund for bare en uke eller 2 siden. Jeg hadde et ærend til Moss, og da møtte han opp og hørte på foredraget mitt, og så kunne han fortelle meg at jeg skal jo være i din kirke i Nordheimsund om en uke. Så visste du seg at jeg måtte på et annet møte den kvelden, så jeg fikk ikke godt å hørt han. Men Per Håkonsen har skrevet disse 2 bøkene som kom med noen års mellomrom, hvor han går inn på landløftespørsmål i noen av kapitlene, og så i andre kapitler tar han for seg mer aktuelle politiske spørsmålstillinger knyttet til Midtøsten. Og jeg har også tatt med en kanadisk teolog som heter Paul Merkley, som har skrevet mye om historien, om disse kristne sionistenes eldre historie og nyere historien. Han har skrevet flere bøker enn denne her. Those that bless you, I will bless, heter akkurat denne boka her, som jeg har tatt med da. Ok, nå har jeg gitt et blikk inn i historikken til vårt emne, men vi skal prøve å se på konkrete spørsmål innenfor emnet, og jeg har valgt ut 5-6 punkter da, som jeg håper vi greier å komme oss gjennom på overkommelig tid i kveld. Og da tenkte jeg at vi skulle begynne med å se på en tekst som gir oss et normalmønster for hvordan Bibelen først gir en profeti, og deretter forteller om oppfyllelsen av profetien. Og da har jeg også endt opp hos profeten Mika, men jeg da i det 5. kapittelet, til forskjell fra åpningsandakten, som var i det 4. kapittelet. Men vi begynner i Matteus 2, og leser det som står der. Og så der et stykke ned i teksten, et sitat fra profeten Mika, som jeg har uthevet da på arket. Da Jesus var født i Betlehem i Judea, i kong Herodes' dager, se, da kom noen vismenn fra Østerland til Jerusalem. De sa, hvor den jødenes konge som født nå, for vi så stjernen hans i Østen og kommet for å tilbe ham. Da kong Herodes hørte det, ble han forferdet og hele Jerusalem med ham, og han samlet alle ypperste prestene og folkets skriftlærde og spurte dem ut om hvor Messias skulle bli født. Og så kommer vi til vårt sitat. De sa til ham, i Betlehem i Judea, for så skrevet ved profeten, du Betlehem i Judea land, slett ikke den ringeste blant fyrstene i Juda, for fra deg skal gå ut en høvding som skal være hyrde for mitt folk Israel.
slik siterer Matteus profeten Mika. Og så må går vi til originalteksten. Mika 5, 1-4a. Og da ser vi at det ikke alldeles ordrett sitat, men det nok så meningskorrekt sitat. Men du, Betlehem Efrata, som liten til å være blant Judas tusener, og det hebraiske ordet kan også oversettes med blant Judas slektsklaner, fra deg skal det utgå for meg en som skal være hersker over Israel. Det ikke alldeles ordrett sitert hos Matteus, ser vi, men det meningskorrekt sitert. Og det slik Bibelen forholder seg til sitater. Og det har sammenheng med at på bibelsk tid så var jo håndskrifter dyre greier. De satt og skrev Bibelen av for hånd. Og det å ha et håndskrift, det var en sjelden luksus. Og resultatet var at de små grå, de var en makeløst mye mer trent til å kunne utenatt bibeltekster. Det en helt annen kultur vi har, som bare går i bokhyllen og plukker ut en bok, og så får vi det ordrette sitatet. Men folk stolte på en helt annen måte på hukommelsen sin, og vi ser hvordan Matteus altså sannsynligvis har sitert etter hukommelsen, og så får han det meningskorrekt, temmelig korrekt, men med små nyanser akkurat i ordvalg her og der. Og det der rett og slett veldig normalt i hele den bibelske litteraturen, at sånn var sitatkulturen. De hadde en teknikk til, i tillegg til slike ordrette sitater som vi ser her, så hadde de også henspillinger eller allusjoner, og det var korte sitater. Hvis hele teksten for eksempel var på 2, 3 eller 4 vers, så kunne de nøye seg med å sitere 2 av ordene, og så regnte de med at folk kan dette utenat, så vi trenger ikke å sitere mer enn 2 ord, så forstår folk hva vi sikter til. Og mange steder i det nye testamentet finner vi slike henspillinger på sitater som baserer seg på at man tenker at dette kan jo folk utenat likevel, så vi trenger ikke å sitere hele greia. Vi bare gir en henvisning med en sånn allusjon, en henspilling. Det en annen slik teknikk som vi finner mange steder i det nye testamentet. Men vi altså tilhørende en billigbokkultur, så for oss er den der treningen i å lære uten at den bleknet en god del sammenlignet med de gamle. Det jeg nå skulle frem til med å stille disse 2 tekstene ved siden av hverandre, det at slik som dette fungerer veien fra en profeti, nemlig hos Mika, 700 år før Kristi fødsel, og til oppfyllelsen, noen dateringer sier rundt år 6 eller 7, før Kristus, da Jesus ble født. Det der et regnestykke, og man vet at det ble regnet feil da vår tidsregning ble regnet ut. Så den vanlige oppfatningen at Jesus ble født rundt år 6 eller 7 før Kristus. Og så kommer altså vismennene, stiller spørsmålet sitt i Jerusalem, og de som skal gi svaret, de leter i bibelteksten, og de finner en geografisk opplysning. Messias skal bli født i Betlehem. For det sier Mika 5. Sånn bruker de profetien. Og Matteus viser oss da at dette handler om oppfyllelsen. Jesus er virkelig født i Betlehem. Det ingenting å prute, grunn til å prute på det. Profetien oppgir bynavnet, og oppfyllelsen oppgir det samme bynavnet. Her har vi altså et eksempel på en frelsesprofeti, for det handler jo om frelserens fødsel, men det samtidig en geografisk opplysning i teksten. Og erstatningsteologien sier altså at geografi og landegrenser og territorium må vi skrelle ut av disse profetiene. Men ingen gjør det her. Dette en tekst som fritatt for erstatningsteologisk innblanding, fordi at her er det ingen, man ser liksom ingen grunn til å tenke at man skal fjerne geografien i dette. Så dette her et eksempel på at slik
leser vi normalt profetier og ser etter deres oppfyllelse. Men så blir det altså annerledes når vi da kommer til de tekstene som vi vanligvis forbinder med landløftetekster. Og nå skal jeg først gå til et eksempel som ikke minst Jens Olav Mæland har fremholdt. Og da skal vi til bergpreken, og det er et av hovedpunktene i debatten om erstatningsteologien. Og vi skal til et vers i Matteus 5, hvor saligprisningene står. Jeg tror det er den tredje saligprisningen som står i vers 5. Og der står det, salig er de nedbøyde. I den gamle oversettelsen stod det de saktmodige. På nynorsk stod det deis baklynte. Og i Bibelselskapets nye oversettelse av 2011 så står det de ydmyke. Her hører vi på spektret av oversettelser her at her sliter man litt med å finne en god norsk gjengivelse. Det er altså et hebraisk og gresk ord som er konstruert ut fra verbet å bøye ned. En som er nedbøyd, han er saktmodig, spraklynt, ydmyk. Det er der folk som på en måte ikke kan løfte hodet fordi de er utsatt for ting. Uansett hvordan man oversetter det, så står det «Salig er de nedbøyde, for de skal arve jorden». Og Jens Olav Mæland og med han mange andre erstatningsteologer anfører at her står det, her er det, det er riktig oversatt, arve jorden. For det er helt klart at Jesus her ønsker å love hele jorden til disse menneskene. Her skal altså territoriet være hele jorden. Mens dette er i virkeligheten et sitat fra salme 37,11 i det gamle testamentet. Jesus siterer salme 37,11. Og i salme 37,11 så står det, men de nedbøyde, og så videre, skal arve landet og glede seg over rik fred. Og der har jo bibeloversettelsene oversatt uttrykket arve landet. Og her må jeg nevne grunnteksten. Det er jo slik at i det nye testamentet er grunnteksten på gresk, i det gamle testamentet er den på hebraisk. Men det nye testamentet er returoversatt til hebraisk. Det ble gjort av en mann som heter Franz Delitzsch, med penger fra Norge for øvrig, samlet inn av Theodor Caspari på 1800-tallet. De var studiekamerater, Franz Delitzsch og Theodor Caspari. Det var mange norske misjonsgivere på 1800-tallet som ga penger til den oversettelsen til Franz Delitzsch. Og den regnes for å være veldig god. Og på grunnteksten på gresk så står det at de skal arve klerenomeso sin, det ordet som betyr de skal arve. Og så er det objektet tengen. Det står i objektsform, og det heter altså på gresk g. Det er det samme ordet som vi har i begynnelsen av ordet geografi. Geografi, det betyr landbeskrivelse eller jordbeskrivelse. Det greske ordet ge kan bety begge deler. Det kan bety landet, eller det kan bety jorden. Det er altså et flertydig ord, og flertydige ord, der må man på en måte se i sammenhengen. Vi har jo det samme på norsk. Ta et enkelt ord som høyre. Det kan være navn på et politisk parti, eller det kan være navn på en retning der, til forskjell fra der, når man står sånn som jeg står. Og bare av ordet høyre kan ingen høre hvilken av de to betydningene som er ment. Men med det samme vi hører hele setningen. Hvis for eksempel setningen lyder stem høyre, så hører vi med en gang, ja, det er i alle fall ikke retningen det er snakk om, men det er partiet. Sant? Hvis GPS-en i bilen sier sving til høyre, så hører vi også med en gang av setningen hva som er betydningen av det flertydige ordet. Og det der går så fort i hodet vårt at vi merker ikke engang at vi tolker. For vi har instinktivt lært oss at dette er et ord med to betydninger. Da jeg var sogneprest i min ungdom i Lavik, så
banket det på døra en dag, og så stod der en professor fra Landbrukshøyskolen utenfor, og så fortalte han meg at nede i Prestegårdshaven står det noen rekordtrær som han gjerne ville måle. Så jeg ble med han ned i hagen, og han målte opp blant annet et svært lønnetre. Dette er Norges høyeste lønn, fortalte han meg, og så målte han omkretsen, og så fortalte han meg hvor mange centimeter det hadde vokst siden sist han målte det for 3 år siden. Og da laget jeg en notis i menighetsbladet, og gjorde meg selv litt lur. Så jeg lot det gå en 3-4 linjer. I overskriften så skrev jeg landets høyeste lønn. Så skrev jeg om sognepresten i Lavik som har landets høyeste lønn, bla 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 bla. Og så etter hvert så skjønte folk at det var en tresort. Da spilte jeg litt på at ordet var flertydig, at det hadde to betydninger. Lønn kan være enten det eller det. Det var jo en fleip fra min side naturligvis i menighetsbladet, men her har vi i Matteus 5 et ord med to betydninger. Det kan bety arve landet, eller det kan bety arve jorden. Og Jens Ola Mæland og mange andre med han sier at i salme 37 betyr det arve landet, men i Matteus 5 betyr det arve jorden. Hvordan vet de så dette? Jeg har undersøkt tekstsammenhengen på begge steder, og det er alldeles likt. Det er alldeles likt på hebraisk, det er alldeles likt på gresk, og det er ingenting i teksten i salme 37 som avviker fra Jesu tekst i bergprekenen. Så jeg kan ikke forstå at det er noen meningsforskjell mellom den versjonen som står i det gamle testamentet og den versjonen som står i det nye testamentet. Jens Ola Mæland sier altså at dette angir et mønster. Her illustrerer Jesus for oss hvordan han sprenger de geografiske grensene som bor i salme 37, slik at arve landet, det er nok så trangt, det er bare et land, blir til arve jorden, som er voldsomt mye mer. Så erstatningsteologien, den sier vi må være grensesprengende i tolkningen. Vi må fjerne all trang geografi og omtolke alle geografiske løfter slik at de tolkes grensesprengende. Så det er, og modellen henter man altså her i bergpreken i Matteus 5, og min innvending det er at nei, der er ingen forskjell, der sprenges ingen grenser på veien fra salme 37:11 og til Matteus 5:5. Det er alldeles likt, jeg har studert nøye hele salme 37, og der er ingen geografiske grenser, ingen avgrensede territorier noen steder i salme 37. Med teologenes fagspråk så sier jeg at salme 37 er en universalistisk visdomssalme. Og universalistisk, det betyr rett og slett at der er ingen slike landegrenser som avgrenser den. Så jeg er nok så overbevist om at der er ikke noe mønster fra dette stedet som kan begrunne erstatningsteologi. Nå skal vi gå videre til et neste hovedpunkt, og da skal vi fremdeles være i Matteusevangeliet, men nå blir det mer tekst å lese. Og vi begynner denne gangen i en lignelse som står i Jesaja 5, som kalles for den gamle vingårdslignelsen. Det er litt av en vingårdslignelse. Den begynner som en litt løssluppen, glad kjærlighetsvise, og plutselig så skifter den fortegn, og så blir den veldig alvorlig. Skal vi lese ordlyden? Jesaja skriver, «Jeg vil synge om min elskede, synge min venns sang om vingården hans. Min venn hadde en vingård på en fruktbar haug. Han gravde den om og renset den for stein og plantet edle vintrær i den. Han bygde et vakttårn midt i den, og han hogg også ut en vinpresse i den. Og han ventet at det skulle bære gode druer, men den bar ville. Og nå, dere Jerusalems innbyggere og Judas menn, døm mellom meg og vingården min. Hva var det mer å gjøre med vingården min som jeg ikke alt hadde gjort med den? Hvorfor bar den ville druer
når jeg ventet at den skulle bære gode. Så vil jeg nå la dere vite hva jeg vil gjøre med vingården min. Jeg vil ta bort gjæret så den blir avgnagd. Jeg vil rive ned muren så den blir nedtråkket. Og jeg vil la den ligge øde. Den skal ikke skjæres og ikke hakkes, men torn og tistel skal skyte opp. Og jeg vil befale skyene at de ikke skal la regn falle på den. I det verset først oppdager vi at det er Gud som taler, som er hovedpersonen her. Jeg vil befale skyene at de ikke skal la regn falle på den. Det der er noe som bare Gud kan gjøre. For, og så kommer det alvorlige ord i vers 7, for Herren, herskarenes Guds vingård, er Israels hus. Der får vi tolkningen av bildet av vingården. Israels hus er det samme som Guds vingård. Og Judas menn er den kjæreste plantningen hans. Han ventet rett, men se, der er blodsutgytelse. Han ventet rettferdighet, men se, der er skrik. En voldsomt alvorlig domslignelse i virkeligheten. Jesaja levde på samme tid som Mika, 700-tallet før Kristus, og han fikk altså denne vingårdslignelsen å fremføre som en domslignelse mot Israels folk, på grunn av frafall og ugudelighet som hadde fått bre seg ja, i virkeligheten i over flere hundre år etter Davids og Salomos tid. Så var det gått noen år, og Jeremia fikk andre profetier, og da fikk han også en ny slik kjærlighetsvis om vingården. Den har en annen toneart, men den bygger egentlig på det samme grunnleggende lignelsesbildet, og nå er vi da inne i et kapittel i Jesaja 27, som ofte kalles for Jesaja-apokalypsen. Det betyr at det handler om endetiden. Det handler om Guds endetidsplaner. Og den lyder da slik, vingårdslignelse nummer 2 hos Jesaja. På den tiden skal de si, der er en edel vingård, syng om den. Jeg, Herren, er dens vokter, hvert øyeblikk vanner jeg den, for at ikke noen skal skade den, vokter jeg den dag og natt. Vrede har jeg ikke mot den. Hadde jeg torner og tistler mot deg i krig, da ville jeg gå løs på dem og brenne dem opp alle sammen, dersom de da ikke skulle søke vern hos meg og slutte fred med meg. Ja, slutte fred med meg. I de kommende dager skal Jakob skyte røtter, Israel blomstre og få skudd, og de skal fylle jorderiket med frukt. Har vel Herren slått Israel så hardt som han slo dem som slo ham, eller ble han drept slik som hans fiender ble drept? Med måte gikk du i rette med folket da du jagde det fra deg. Dette må være Jesaja som sier det som står i vers 8. Og da taler han til Gud. Med måte gikk du i rette med folket da du jagde det fra deg. Herren drev det bort med det harde været sitt på østavindens dag. Derfor blir Jakobs misgjerning utsonet, og det at hans synd blir tatt bort gir full frukt når alle altersteinene blir knust som kalksteiner, og astartebilder og solstøtter ikke reiser seg mere. Altså det blir slutt på avgudsdyrkelsen. En helt annen toneart, dette er en løfterik, et endetidsløfte til Israel. Og det samme basale bildet av Israel som en vingård som Gud bygger og vokter. Og så er det altså at vi kommer til Jesus som jo brukte det samme bildet, vingårdsbildet, i flere av lignelsene. Og vi skal nå se på en bestemt lignelse som har gitt opphav til teorien om folkebytte. Og nå skal vi høre hvordan Jesus da taler. Først et innledningsvers i vers 23. Jesus har drevet de som handlet i tempelforgården bort, og så står det i vers 23, da han var kommet inn i tempelet og lærte der, kom ypperste prestene og folkets eldste til ham og sa, med hvilken myndighet gjør du dette, og hvem har gitt deg en slik fullmakt? Og så svarer Jesus med en lignelse, som jeg nå har hoppet over. Så svarer han med en lignelse nummer 2, som vi så leser, og den begynner i vers 33.
Jesus sa videre, «Hør en annen lignelse. En husbond plantet en vingård og satt opp et gjerde omkring den, gravde ut en vinpresse i den og bygde et vakttårn. Så leide han den ut til noen vingårdsmenn og dro utenlands. Da det led mot frukttiden, sendte han tjenerne sine til vingårdsmennene for å ta imot frukt, den frukten han skulle ha. Men vingårdsmennene grep tjenerne hans, en slo de, en drepte de, en steinet de. Han sendte da ut andre tjenere, flere enn de første, men de gjorde på samme måten med dem. Til slutt sendte han sønnen sin til dem og sa, «De vil nok vise aktelse for sønnen min.» Men da vingårdsmennene så sønnen, sa de seg imellom, «Dette er arvingen, kom, la oss slå ham ihjel, så kan vi overta arven hans.» Og de grep ham, kastet ham ut av vingården og slo ham ihjel. Når nå vingårdens herre kommer, hva skal han da gjøre med disse vingårdsmennene? De sier til ham, «Han skal brått ødelegge disse onde mennene, og vingården skal han leie ut til andre vingårdsmenn som gir ham frukten i rett tid.» Da sa Jesus til dem, «Har dere aldri lest i skriftene steinen som bygningsmennene forkastet? Den er blitt hjørnestein, av Herren er dette gjort, og underfullt er det i våre øyne. Derfor sier jeg dere, Guds rike skal bli tatt fra dere og bli gitt til et folk som bærer dets frukter.» Og det verset er det som har gitt opphavet til folkebytteteorien. Jesus sier altså, Guds rike skal bli tatt fra dere og bli gitt til et folk som bærer dets frukter. Og den som faller på denne steinen skal knuses, men den som steinen faller på skal den smuldre til støv. Da ypperste presten og fariseerne hørte lignelsene hans, skjønte de at det var dem han talte om. Og de søkte å gripe ham, men fryktet for folket, for det holdt ham for en profet. Nå har vi lest hele Jesu lignelse om vingården og de utsendingene som kom til vingården for å hente frukt. Og det er jo nok så innlysende at Jesus etterligner, men bøyer modellen til profeten Jesaja. Jesaja ga den en og to utforminger. Jesus har gitt vingårdslignelsen her en tredje utforming. Men det grunnleggende bildet er det samme som i Jesaja 5. Vingården er Israels hus. Guds vingård er Israels hus. Det er det grunnleggende bildet. Så dirrer det altså da i luften dette spørsmålet. Når Jesus altså sier Guds rike skal bli tatt fra dere og bli gitt til et folk som bærer dets frukter, sier da Jesus at nå blir Israel fratatt status som Guds vingård. Er det det Jesus sier? Hans Kvalbein mente det da han var ung. I 1969, da var han ung og dyktig og gruelig lærd. Jeg var enda teologistudent i 1969, og han ga ut et stensilat som jeg leste til eksamen, og der skrev han i kommentaren til denne lignelsen at her skjer det et folkebytte. Her byttes Israels folk ut med den nye pakts Guds folk, som er den kristne kirke. Han støpte vel i den kommentaren det uttrykket et folkebytte. Hans Kvalbein ga siden ut flere bøker. Han tok doktorgraden i teologi, en praktfull doktorgrad, en veldig glup kar. Ga med tiden også ut en Matteus-kommentar som først kom i serien Bibelverket, og siden kom ut som et egen, den kom i to bind i Bibelverket, og siden kom den ut som et samlet Matteus-kommentar. Men da han kom så langt på sine eldre dager at denne boken kom ut, da har han tonet ned alt som handler om folkebytte, og det bygger han på en del observasjoner som jeg skal referere nå.
Det første er jo spørsmålet, hvem er det Jesus taler til når han sier dere? Guds rike skal bli tatt fra dere. Hvem er det? Jo, det står altså i vers 23, yppersteprestene og folkets eldste, står det der. Det var dem Jesus talte til. Lederskapseliten i Jerusalem. Guds rike skal bli tatt fra dere i eliten i Jerusalem. Ikke jødefolket kollektivt og til alle tider, men eliten i Jerusalem. Det samme ser vi helt på slutten i vers 45. Der står det, da yppersteprestene og fariseerne hørte lignelsene hans, skjønte de at det var dem han talte om. Jeg sier altså Matteus uttrykkelig at det folkebytte dette er snakk om, det er ikke et etnisk folkebytte, men det er mye mer av et lederskapsbytte. Og så har Hans Kvalbein en tredje observasjon i denne boken, som jeg synes er veldig flott. Vers 46. De søkte å gripe ham, det er altså eliten i Jerusalem, de søkte å gripe ham, men fryktet for folket. Hvilket folk da? Jo, folkedypet. De vanlige jødene, vanlige småfolk i folkedypet i Israel. Så det kan ikke være hele Israels folk som her skiftes ut. For det stemmer ikke med tekstsammenhengen. Så denne teksten her, den mener jeg altså, og det er tydelig at Hans Kvalbein har beveget seg bort fra det han mente i sin ungdom, og at han har i alle fall nyansert seg kraftig når det gjelder synet på denne teksten. Kjenner jeg tingene rett, så har det vært spennende diskusjoner om dette internt på Menighetsfakultetet, ikke minst i lærerstaben, hvor det nok er noen lærere som har kommet med motforestillinger til det som Hans Kvalbein skrev. Blant annet skrev han jo en kronikk på 90-tallet i Dagen, som hadde denne folkebytte oppfatningen i seg, det var sånn. Så konklusjonen min, den er jo den samme, at heller ikke dette tekstavsnittet viser oss at vi skal skrelle bort geografi og folkeslag og landløfte og bare sitte igjen med allmenne åndeliggjort budskap basert på disse bibeltekstene. Så har vi et tredje hovedpunkt, og da er vi kommet til apostlenes gjerninger. Vi har, skal vi se, 1, 2, 3 slike hovedpunkter igjen i kveld, så vi må passe på å ikke dvele for lenge ved hvert punkt nå, så vi blir ferdig rimelig tid i kveld. Vi er på Kristi himmelfartsdag i Jerusalem sammen med Jesus og disiplene, og Jesus skal til å forlate disiplene og fare opp til Gud Fader. Og så skriver Lukas i apostelgjerningene 1, vers 4, da han var sammen med dem, og det må da være på Kristi himmelfartsdag, bød han dem at de ikke skulle forlate Jerusalem, her står det uttrykkelig geografi, men vente på det som Faderen hadde lovt, det som dere, sa han, har hørt om av meg, og det må jo være den hellige ånds gave på pinsedag. Pinsedag kommer 10 dager etter Kristi himmelfartsdag. Vers 5. For Johannes døpte med vann, men dere skal bli døpt med den hellige ånd ikke mange dager heretter. Og så kommer vår hovedsak. De som nå var kommet sammen spurte ham og sa, Herre, er det på den tiden du vil gjenreise riket for Israel? Han sa til dem, det er ikke deres sak å vite tider eller timer som Faderen har fastsatt av sin egen makt, men dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner både i Jerusalem og i hele Judea, og Samaria, og like til jordens ender. Her har vi altså igjen geografi i teksten. Når det gjelder tolkningen av dette avsnittet, så anfører blant annet min venn Jens Ola Mæland at her hører Jesus et spørsmål. Herre, er det på den tiden du vil gjenreise riket for Israel?
Og Jesus hører hjertetilstanden deres samtidig, og det bor etnisk diskriminering av samaritanere og andre folkeslag i spørsmålet deres, sier Jens Olav Mæland. Og derfor må Jesus korrigere vrangforestillingene deres. Og det gjør Jesus i vers 7 når han sier det er ikke deres sak å vite tider eller timer. Da snakker Jesus ikke bare om tider og timer, men han snakker også om disse medfølgende fordommene, etniske fordommene som bor i spørsmålet. Så her korrigerer Jesus landløfteteologien, gjenreiser riket for Israel, og fjerner, skal vi si, den geografiske delen. Han sprenger landegrenser og gjør hele spørsmålet universalistisk, og ender jo altså opp i vers 8 med å si at de skal gå like til jordens ender. Det er altså Jens Olav Mælands måte å tolke dette på. Så dette er en modell som viser at vi må bruke erstatningsteologisk tolkningsmetode. Min innvending da er, og den vanlige innvendingen fra de som tror landløftene bør forstås mer bokstavlig, det er at det står ingenting om disse etniske fordommene i spørsmålet, men det er et likefrem spørsmål etter tid. Herre, er det på den tiden? Han har altså sagt at de skal få den hellige ånd om noen dager. Og så spør de, er det på den tiden, altså vi vet at det er pinsedag. Herre, er det på pinsedag du vil gjenreise riket for Israel? De som spurte visste jo enda ikke hvor mange dager Jesus siktet til at det bare var 10 dager fra Kristi himmelfartsdag til pinsedag. Så det jeg anfører det er at ordlyden taler bare om et spørsmål etter et tidspunkt. Herre, er det på den tiden du vil gjenreise riket for Israel? Og hvis vi ser på Jesus svar, så svarer han også ingenting om slike etniske fordommer, eller han sier ingenting om landløftenes gyldighet eller noen ting, men han bare sier det er ikke deres sak å vite tider eller timer som Faderen har fastsatt av sin egen makt. Jens Olav Mæland forsvarer oppfyllelsesteologi, og det betyr at han egentlig mener at alle landløftene ble oppfylt på påskedag. Påskedag, det var 40 dager før Kristi himmelfartsdag. Så her sto altså Jesus, ifølge Jens Olav Mælands tolkning, og visste at han allerede hadde oppfylt alle landløftene for 40 dager siden. Men han sa ingenting om det i teksten her. Jeg har ingen tro på den modellen. Jeg tror ikke at Jesus så for seg at han på påskedag hadde oppfylt alle landløftene i en slags åndelig forstand. Så jeg synes det der er veldig spekulativ som tolkningsmetode, og jeg mener altså ganske bestemt at heller ikke her har vi noen nytestamentlig modell som pålegger oss å tolke landløftene erstatningsteologisk. Vi skal fortsatt befinne oss i apostlenes gjerninger, og nå kommer vi 15 kapitler lenger ut. Da er det apostelmøte i Jerusalem. Paulus og Barabbas har fortalt om hedningemisjonen fra sine misjonsreiser. Og så er det debatt på apostelmøtet om hva skal vi da tenke om forholdet mellom jøde og hedning. Og så er det at selve den tunge aktøren i Jerusalem-menigheten, apostelen Jakob, tar ordet. Og det er han vi nå skal sitere, apostelgjerningene 15:13. Etter at de hadde talt, tok Jakob til ordet og sa, «Brødre, hør på meg. Simon har fortalt hvordan Gud fra først av sørget for å ta ut av hedningen et folk for navnet sitt.» Det sikter altså til Peters innlegg tidligere i møtet. «Og med dette stemmer profetens ord overens, som det står skrevet.» Og så kommer han med et skriftbevis. Og det er et sitatbevis. Han tar med 2 hele vers, og han henter de fra Amos 9. Og nå skal vi lese apostelgjerning-versjonen av de 2 versene. Sitat, vers 16. «Deretter vil jeg vende tilbake og igjen bygge opp Davids falne hytte. Det nedbrutte av den vil jeg igjen bygge opp, og jeg vil gjenreise den,
for at resten av menneskene skal søke Herren, ja, alle hedningefolkene som navnet mitt er blitt nevnt over. Så sier Herren, han som gjør dette, som han har visst fra evighet av. Altså, Jakobs poeng her, det er å si at dette stedet beviser at det er riktig med hedningemisjon. Dette Amos-sitatet er skriftbevis til støtte for hedningemisjon. For det har Gud planlagt like fra tidenes morgen at ikke bare jøder, men også hedninger skal få høre evangeliet. Så det er et tungvektig innlegg i apostelmøtet i Jerusalem til forsvar for hedningemisjon. Det ble jo også møtets resultat at de sluttet seg til dette synspunktet. Men så sier erstatningsteologien, og igjen er det Jens Olav Mæland som er min eksempelfigur da, men han hører til en strømning som er ikke lite representativ. Her tolker Jakob en konkret landløfteprofeti på en slik måte at landløftedelen blekner bort, mens hedningemisjonsdelen vokser frem som det eneste gjenværende. Og jeg stiller meg selv det spørsmålet, kan dette stemme? Etter mitt skjønn er det temmelig sakkorrekt gjengivelse også her av den gammeltestamentlige profetien. Vi er nå inne i de siste versene i Amos-boken. Den slutter med vers 15. Nå skal vi lese ordlyden. Vers 11 og vers 12 er jo de to versene som Jakob siterer nok så ordrett, men ikke alldeles ordrett. Skal vi lese det i Amos-originalen? På den dagen vil jeg reise opp igjen Davids falne hytte. Jeg vil mure igjen revnene på den og reise opp det som er nedbrutt av den. Jeg vil bygge den opp igjen som i gamle dager, slik at de får ta i eie det som er tilbake av Edom, står faktisk det i grunnteksten, og alle de hedningefolkene som kalles ved mitt navn. Skal vi ta et lite øyeblikk til å nevne at grunnteksten har både konsonanter og vokaler. Og i ordet Edom, der har grunnteksten vokalen E aller først, men navnet Adam, som betyr menneske, og som til og med kan bety menneskehet, det har vokalen A under. Men i de eldste utgavene av grunnteksten så manglet vokalene, for slik er det i hebraisk, vokalene kom til sent. Og derfor henger det et spørsmål i luften, selv om grunntekstmanuskriptene gir oss en tekstversjon som sier det som er tilbake av Edom, så kan det godt hende at det riktige er det som er tilbake av menneskeheten. En fullt mulig måte å lese konsonantteksten på hebraisk på. Og det ser ut som Jakob har lest den slik i sitatet i Apostlenes gjerninger 15. Resten av menneskene er jo Jakobs uttrykk, i stedet for resten av Edom. Vi må merke oss preposisjonen også. I vers 17 i Apostelgjerningene, der bruker Jakob konjunksjonen heter det vel på norsk, konjunksjonen for at, og det angir jo et formål, hensikt eller et formål, mens i den hebraiske teksten så står det slik at, og det gjengir en følgevirkning. De som oversatte den hebraiske teksten til gresk, de valgte altså den samme konjunksjonen som Jakob, for at. Den lille nyansen mellom slik at og for at, den er ikke så veldig avgjørende her. Det er en liten nyanse i mening, men det er helt tydelig at det ene verset, det beskriver en gjenoppbygning av Davids falne hytte. Det andre verset beskriver en følgevirkning eller et formål. Når Davids falne hytte gjenoppbygges, så resulterer det i hedningemisjon. Det er poenget til Jakob.
Og det er det samme som er poenget hos Amos, når Davids fallende hytte gjenreises, så blir følgevirkningen hedningemisjon. Gjenreise Davids fallende hytte, hva er det bildet på da? Davids fallende hytte, det er en løvhytte faktisk på grunnspråket. Det er en nok så beskjeden språkbruk, men det er nok et bilde som handler om selve gjenreisningen av kong Davids kongerike. Nå har det gått 400, eller i alle fall 300 år på Amos tid, har det gått 200 år siden David ble gravlagt. 250 år eller pluss minus. Så det betyr at kong David er for lengst død og begravet, men Amos forutser altså og får en profeti om en dag da Gud vil gjenreise dette Davids kongerike, symbolisert ved denne løvhytten. Skal vi lese resten av Amos-profetien, og nå kommer vi til bygningstekniske detaljer og jordbruksdetaljer. Vi var altså kommet et stykke ned i vers 12, om alle hedningefolkene som kalles ved mitt navn, og så leser vi videre, sier Herren han som gjør dette. Se, dager kommer, sier Herren da, den som pløyer skal nå igjen den som høster, og den som tråkker vindruer skal nå igjen den som kaster ut seden, og fjellene skal dryppe av most, og alle haugene skal flyte over, og jeg vil gjøre ende på fangenskapet til folket mitt Israel. De skal bygge opp igjen de ødelagte byene og bo der, og plante vingårder og drikke vin deres, og de skal dyrke opp hager og ete frukten deres. Jeg vil plante dem i landet deres, og de skal aldri mer bli rykket opp av landet sitt, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Flotte detaljer. Og det er ikke lett å skrelle bort alle disse bygningstekniske detaljene og gjøre det til et åndelig budskap om en eller annen form for kristen menighetsbygging. For det handler rett og slett om konkret geografisk gjenoppbygging av et land og gjenoppbygging av byer. Det er veldig fysisk geografiske detaljer i teksten. Så dette er et viktig landløfte i slutten av Amos-boken, og det er rett og slett ikke riktig at Jakob avgeografiserer dette løftet, men han bare siterer det med sikte på det formålet han har på talerstolen under apostelmøtet, nemlig å argumentere for hedningemisjon. Så er vi kommet til det siste hovedpunktet vårt, og det er jo da i 2. Korintia brev, og det handler om løftenes ja og amen. Det springende verset er vers 20, så mange som Guds løfter er, i ham har de jaet sitt, derfor får de også ved ham amenet sitt. Jeg har laget en nok så hverdagslig norsk oversettelse, ser dere, av dette verset. Og jeg har satt verbene i parentes, for dette er faktisk en setning på grunnspråket hvor det mangler verb, men det må være disse verbene som er de riktige. Så mange som Guds løfter er, det er altså uttrykket. Hvor mange er de da? Ja, det er et vell av frelsesløfter ut gjennom hele det gamle testamentet. Det er temmelig mange. Og det finnes ingen tegn i hele dette verset på at landløftene er unntatt. Så mange som Guds løfter er, i ham har de sitt ja, derfor får de også ved ham sitt amen. Her sier altså apostelen Paulus til oss at Guds løfter, de er mange, og de får i Kristus et ja, og de får i Kristus et amen. Erstatningsteologien sier at dette stedet viser oss at løftene må skrelles for territorium og geografi og landegrenser, for det skjer i Kristus. Det er en gyldighetsformel, dette uttrykket i Kristus, blir det anført. Og det tror jeg er riktig, at det er en gyldighetsformel. Men jeg kan altså ikke se noe som tyder på at vi skal fjerne landløftebiten fra gyldigheten til dette bibelordet. Landløftene må rett og slett være inkludert. Og da er jeg langt om lenge kommet til punktum. Konklusjonen min er at ingen av de fem stasjonene vi har besøkt
kvalifiserer til å gi bibelbevis for erstatningsteologi. Men de alle sammen tvert imot sannsynlighetsargumenter for at landløftene fortsatt gyldige også i nytestamentlig horisont. Og det da slutt konklusjonen som jeg skulle frem til i dag.